Hjertelig velkommen alle sammen til Breidablikk og premiere på årets revy fra Styrvold Ungdomslag. Det veldig moro for oss at det så mange av dere som har lyst til å komme på premiera, og ikke minst på premierefesten. Vi i ungdomslaget og i revygruppa enormt glade for det. Så gi dere selv en applaus for at dere kommer. Det sto i avisa at vi skulle ha et strippeshow. Så jeg tenkte å ta det med en gang. Vi stopper der, tenker jeg. Litt praktiske opplysninger, så har vi gjort det. Rett etter revyen så serverer vi karbonadesmørbrød, og laks og eggerøre kommer etter det. Etter maten så rydder vi salen sånn som vi pleier, og gjør klar dansegulvet. Og så kommer Snipp Snapp og spiller for oss til klokka blir veldig liten. Røyking, det gjør vi ute. Prøv å unngå å gå på do under forestillingen, så forstyrrer du minst mulig for de som sitter rundt deg. Og også, hvis du har veldig mye du skulle ha sagt til Simon din, så det veldig trivelig for oss og for alle andre rundt deg igjen at du venter med det til etterpå. Eller så kan dere gjerne få lov til å gå ut og så gjøre dere ferdig før dere kommer inn igjen. Det veldig mange som står på ekstra for at vi andre skal kunne gå på fest. Vi har en festkomité som har dekka og pynta og ordna her i hele dag. Det ser veldig flott ut, så jeg synes vi skal gi dem en stor applaus. Vi har også noen vakter som skal hjelpe oss med å holde ro og orden og rydde litt etter oss utover kvelden. De skal vi takke, så vi gir de også en kjempestor applaus. Uten de vaktene så blir ikke fest på Breidablikk. I programmet vårt så finner dere en haug med lokale bedrifter som støtter oss økonomisk for at revyen skal bli så bra som mulig. Det vi veldig, veldig glad for det også. Og jeg oppfordrer dere til å bruke de lokale bedriftene som dere ser i programmet, fordi de bedriftene interessert i at det skal skje ting i bygda. Og det vil vi også. Da det viktig at vi holder liv i hverandre alle sammen. Så gi sponsorene våre en kjempestor applaus. Årets revy heter I Love Lardal, og tittelen sier vel det meste for hva vi mener her oppe. De som med, Lyd og Lys bak i kroken, Frode Larsen og André Lunde. Sminke, suffli, kulisser, kostymer og så videre. Line Røsholt Hansen, Monica Flotten og Jeanette Bøhn Ali. Kveldens musikere, Tor Erik Ries, Rolf Øyvind Heg, Per Arne Strandbakken og undertegnende Lennart Grimholt. Revydoktor Nils Erik Kvamme. Så kommer vi til de dere skal få se i diverse roller etter hvert. Ove Røsholt, Nina Røsholt, Sylvia Gimle, Ole Bjørn Skau, Katrin Elgesem, Øyvind Jonassen, Kristina Røsholt, Kristoffer N. Haug, Thea Morin Melås, Lars Johan Røsholt, Heidi Elisabeth Berg og Gry Adina Andreasen. Men nå, endelig, det vi har ventet på i 12 uendelig lange måneder. Hadde tromvisen vært her nå, så hadde jeg bedt om et tromvirvel. Jeg tror han sitter i bilen og spiller All By Myself.
Dere får innbilde dere at vi har en tromvirvel. Kan få jeg høre en? Ja. Jeg ønsker velkommen og sier bare I love Lardal! Liksom, hallo, er det noen fra Øpi her? Der ja, ja, er det for lite tøngde, er det noen andre? Hallo, hallo, der ja. Hei, hei, hei. Ja, ingen som lar Per Mannvik vente. Nei. Så, altså, Per Mannvik. Ja. Du har vært ganske krass i din karakteristikk av politisk og administrativ ledelse i Larvik kommune sin tida. Så hva er snart problemet? Jo, det har seg sånn at den rivingen av gymnasiet. Ja da, Larvik kommunal eiendom. Ja da, for jævlig å rive. Ja da,
av løk, jeg! Ja, jeg skal ta med, jeg! Ja, da, det har jeg sagt hele tiden! Ja, men det er vel mer enn det her du håper, Hjerte, vel? Ja, det skal være helt sikkert! Ja, da, Larvik kommunal eiendom, nei, og ordfører Kongo! Ja, da, revisjonsrapport! Ja, da, svada. Og ikke minst Vestfold blomster! Ja, da, svada. På toppen av det hele så får vi ikke mat på kommunestyremøtene lenger! Ja, da. Svada. Jeg har sagt det hele tiden, dette her er administrativ korrupsjon! Ja, da. Ja, nabo til Vestfold løk, ja. Nei, det kan jeg i hvert fall si deg. Løken min lukter ikke. Velkommen. Nei, jeg så ingen her. Nei, men det er bra. Ja, skål, gutter. Skål. Lønningspils. Ja, da har vi både Holmestrand, Stokke og Andebu her. Bia Hoff. Jeg har forsinket igjen. Ja, det er helt typisk. Jeg nå kan jo vits, eller? Nei, jeg har hørt du har hatt noen fele nå, så du... Ja. Vet du hvorfor kvinnefolk kan si når hun får en stor nisse? Nei! Hva tenkte man det? Vet du egentlig hvorfor mannfolk har gifta seg? Nei! Det er det eneste måten å få frakta speilene fra senga til dass uten å stå og reise! Ja! Men det er bare litt når vi er andre. Skå! Ja, da har vi samlet til 5K-møte. Det er bra. Ja, 5K, ja! 5 karrer! Ja! Hei! Hadde det ikke vært flott, men høylig fra Lardal, ikke bare? Nei! Vil jeg gjøre dere alle oppmerksom på følgene som kommer av dette såkalte hestekjøttskandalen. Pui!
Dere har kanskje alle hørt ordtaket «Hest er best for maten». Dette er i dette tilfellet ikke riktig. Jeg skal nå vise dere tre eksempler på disse følgene. Nummer 1, kom fram. Denne kvinnen her lider av såkalt Findus-Tourette. Det innebærer da grinsning, som er meget generende i sosialt tilfelle. Hun sparker også ut av med benene, som dere ser her. Dette er ikke da bra i en allerede amper køkultur. Ja. Da kan de gå. Møkkahest. Nummer 2. Denne herremannen skraper med benet når han blir utålmodig. Ja. Dette skjedde etter en helgetur med kona på IKEA. Ja, ta det med ro nå. Dette kom etter inntak av kjøttbullerne i kafeteria. Ja, da kan de gå. Takk. Nummer 3, kom inn. Denne mannen etter inntak av lasagne fra Findus har fått en stor trang til å bære og dra på ting. Se her. Kona syntes det var kjempekjekt i starten. Hadde han med på butikken og han bærte inn og ut av bilen. Men hun begynte å synes det var veldig slitsomt når han skulle bære og dra på henne overalt. Takk for deg. Da håper vi i helsedirektoratet at dere tar alle mine advarsler på alvor.
landet. Det er liksom noe som alle trafikken og eksosene på revetal. Ja, og så er det jo mulig å få handlet med seg en økologisk lunsj her. Har du blitt så inn? Ja. Er det mulig å få bestilt noe mat her, eller? Hei, sant, hei, sant. Skal det være noe til å ete? Vi har en spesialitet som er kortreist økologisk laksbaguett. Kan det være noe? Økologisk kortreist. Ja, vi baker våre egne grove økologiske fiberbagetter. Så har vi kortreist økologisk lågalaks og kortreist kremost. Kortreist kremost her oppe? Hvor får du tak i den fra? Jeg kjøper mitt Philadelphia på Spar. Skal du legge det? Laksebaguette her. Ja, ja, ja. Litt øyeblikk bare. You have mail. Åh! En order fra webshoppen. Et stykk sporty bambuskorsettstørrelse medium. Og det skal skikkes til en Camilla Vestergaard Halle i Larvik. Sitter ikke hun i Larvik Høger? Sitter hun underkleder nå? Måste være formannskapsmøte da. Jeg har skikket med en venstrepinn. Hei, si meg en ting! Skulle ikke hun der lage maten vår? Stopp nå! Nei, faen! Hun begynner vakta, vet du, halvannen time. Dette blir fint. Lardal lensmannskontor! Bålbrenning, sier du? I kroken? Ja. Plager det gjestene da, eller? Nå hører jeg hva du sier for noe. Ja, det må nok være to naboer som driver og sender røyksignaler til hverandre. Det er dårlig til bordekning der oppe. Ja. Ikke mulig om det eller nei. Nei. Nei da. Nei, men vi skal se. Ja, ja, vi er litt opptatt nå. Men vi skal se hva vi får gjort. Ja. Flott det. Ja. Ha det. Jævla mas. Hva var det ni to skulle ha for? Laksebaguette! Ja, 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 vi tror på litt bare. You got mail. Enda en ordning fra webshoppet. 15 stykk Maxumorra-kostymer. Alle storleker 1-15 år pojke. Maxumorra-kledninger. Alle storleker 1-15 år for flikker. Det var virkelig en stor ordning. Det skal skikkes til Ragnar Sten på Stensson. Og paketet skal merkes beredskapslager. Ja, ja, hvorfor ikke? Stakk hun igjen! Ikke mulig å få mat her, eller? Nå er det i gang igjen. Ja, her er det mye en rekker med halvannen type åpningstid og lunsj. Lardal lensmannskontor. Å nei, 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 vi er ikke UB. Nei. Hæ, OP? Ole Petter, ja. Ja, nei. Ja. Gjort. Gjort hva da, sier du? Åja, sånn gjort, ja. Må gå noe greier, ja. Ja, men det er jo... Og gjort på en annen manns jorda, ja. Ja, vel. Ja, men det er jo fryktelig fort gjort, vet du. Nei. Det var ikke moro, nei. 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 Nei, ja, selvfølgelig. Og det var to gjort i stedet for en, ja. Ja, da er det ikke så fort gjort, vet du. Det var ikke noe moro det heller, nei. Nei, selvfølgelig. Nei. Nei, men vi er på et oppdrag akkurat nå. Ja. Så, men vi kommer tilbake. Ja, selvfølgelig. Ja. Ok, ha det. Skal begynne din. Burde du joinet sekuritassistenten før? Ja, men det her er jo ikke mulig å få mat. Jeg tror jeg må gjøre noe drastisk her også, deg. Der tenker jeg. Congratulations, you've got mail. Åh! Enda en ordre fra webshoppet. Två stykk laksbaguette skikkes til bord 3. Ja, her! Ja, her!
oppvarmet fra spar igjen, ja. Ja, jeg må jo det. Du får jo ikke noe mat hjemme lenger. Kjæringen har ikke gjort ingenting. Det orker jeg i hvert fall. Det hjelper jo, eller? Å, godt med litt mat i hvert fall. Jeg orker i hvert fall ikke å lage mat, og ikke særlig annet heller. Og aller minst, du vet, ja, vente til fedda, liksom. Ja, fedda i juleveka, da. Det er samme tørka hjemme her, jeg. Jeg reiser stadig til Øsvarsene. Handler, liksom. Jeg klin går når jeg kommer hjem. For kjøleskapet er like tomt, jeg. Ja. Faen, er det driv med der oppe? Nå ser jeg så lenge jeg er med deg. Det er mye kjent å se deg på å se deg. Sletta med skam på begge sider. Og når vi kommer til 10.000, så skal det være rundt 3,5 mil igjen. Ok, nå får vi gi på litt, for nå kommer vi opp på bakken. Oi, jeg fikk nesten krampe, jeg. Ja, men nå kan du slappe av, for nå er det nedover. Ja. Det var godt. Det var deilig for å slappe av litt. Det er bra med deg, eller? Da blir det litt sånn bleik i trynet, på en måte. Litt sånn blåaktig, nesten. Ja, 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 det går fint. Det er bare litt rester etter blåbærsel på det. Ikke bekymre deg, du. Oi, da. Jeg må tisse. Den er litt kjip. Takk i det poddet!
kompis! Hallo, små! Det var lenge siden, altså. Det her har ikke jeg sett siden yngletida, ja. Da vi skrev våre første slimspor sammen. Så tynn og skranten du har blitt. Hva har skjedd med deg, da? Du har ikke sett noen nemaslugde på omkring her, du, eller? Han jeg pleier å få, han er i synen. Altså, hørte jeg det han kameratet meg at det liksom skulle være noe her omkring. Han dav nå. Nemaslugg! Du trøkker ikke i den livsfarlige greien der, vel? Det er jo rene gifta. Det er liksom det som er poenget, da. Nei, du ser jo ikke ut. Har du hatt det salt i maten, du, er? Ikke si salt, da! Folk driver med systematisk salting. Setter du dem to ordene sammen, så får du SS! Er ikke tilfellet det, vet du? Nå tuller du fælt. Har du fått veisalt i føleren? Det hadde kanskje vært noe. Det er det seriøst, Kalle. Har du sett salta sneglefør som drukner i sitt eget slim? Kols, kaller han det. Kontinuerlig oversalting som leder til sneglesvinn. Hva fæle greier, altså. Men du, som var så streit, hvordan er det du har havnet sånn på skråplanet? Ja, du vet hvordan det er, ikke sant? Jeg lever herrens glade dager. Av blomster og gress så langt dere kan se. Alle setter ut svære bøttermøll. Han er bare her og kryper opp i. Men så begynner noe seriøst syke greier å skje. Ene snegler etter den andre forsvinner. Av kamerater forteller om brutale møter med spader, klyper og sakser. Den blir preget av sånt nå, altså. Du har ikke fått sånn der posttraumatiske stresssyndromer? Post hva for noe? Traumatisk syndrom, som PTS. PTS, PTS, PST! Nei, shit, altså! Den folk er jo overalt! Hva vil du egentlig, da? Du er jo helt paranoid, du! Men ingen er som er ute etter å ta deg. Hvertfall ikke jeg. Nei, kanskje ikke du, men mannen. Han er ute etter å ta av oss, han. The man, liksom. Har du hørt om Sølve Sjurstad? Sølver, skjønner du? Silver. Silverback. Er liksom han som er lederen for all galskapen, da. Ja, det sier jeg deg. Han og den sakse hans har tatt liv av flere generasjoner, mest nærmere. Hva passer jeg for han, Kalle? Michelle, er du sikker på at dette her er en god idé, ja? Ja, jeg er helt sikker. Femårsperioden med tilskudd er snart over, så må vi finne på noe nytt. Ja, men økologisk sekstelefon, da? Det er viktig å skille seg til andre. Velkommen til Virgenes økologiske sekstelefon. Tast 1 for Michelle. Tast 2 for fransk Michelle, men det er svindyrt. Tast 3 for Tor Jardar. Tast 4 for engelsk. Det er bra nummer 1. Det er meg.
Ja, hei, det er Michelle. Du lurer på hva jeg har på meg. En kort, rød, liten neglisjé. Oh, du vil gå rett på sak, ja. Jo, nå stryker jeg på høna mi. Tar du på deg selv, sier du? Skitne lille grisegutt. Og da var du ferdig, ja. Ja, det gikk unna. Ja, den er til deg. Ja, dette greier du. Ja. Du har veldig pene øyne. Du må fortelle hva du har på deg. Jeg har på kjeledress. Nei! Han la på. Det var det. Michelle, jeg greier ikke det der. Selge økologisk Rogaland på flasker eller noe? Nei. Tenk, vi er førstemann ute med det her. Vi kan tjene masse penger på det. Du må bare slappe av litt. Slappe av, for du trenger ikke være stiv i hele kroppen, vet du. Ha. Det er langt mikrofonen her. Ja, ja, men det går bra. Ja. Tenk på noe koselig vi har gjort sammen. Ok, ja. Rødløsnatta var, for eksempel. Ja, for der var det action. Rakt så vidt å lukke igjen døra før det var... Ja, finn på noe bedre du, da. Hva med en av de... Den gangen hvor vi snakket med sånne kameraene på jakten på kjærligheten, da? Ja, hvem er gangene, da? Ikke så nøye. Bare tenk på det. Ok. Ja, og så kan du prøve på litt stønning. Mer innlevelse. Litt dypere, det sier du hele tiden. Der kommer den selv. Nå er jeg klar. Hei, det er Tore Jardar. Eller som de som kjenner meg ekstra godt kaller meg, Store Jardar. Nå er jeg helt naken, og jeg er en skikkelig grisegutt. Har du noen spesielle ønsker, eller skal jeg egge deg opp litt, kanskje? Kanskje klaske deg litt på bekene? Så du vil være med meg på telttur? Jeg elsker høsten. Du liker bedre våren, sier du? Da når jeg sier det litt lyrisk. Det er bedre med min i din enn vår i lufta. Du liker meg. Hva sa du? Ja, du liker meg bedre høsten allikevel, ja. Tenk på det. Hva skal vi gjøre for noe på et teltrum vår, da? Hva sier du? Kose i lyngen? Nei, det ble alt for farlig. For å si det på teltspråket, får jeg rift i fortelt, er det fort gjort å få sopp i duken. Satt en kopp kaffe engang, altså. Ja, men det kan vel ikke være så ille, det. Jo, så ille er det blitt. Du skulle bare sett noen av de sakene jeg har her. Se på denne, for eksempel. Søknad fra Varnes ungdomslag om nissefjerningsmidler.
gjør en svær nisse stående utenfor Bjerkeli, og at den har fryset fast i vinter. Men er det riktig at Larvik kommune skal betale for å få løsnet og fjernet den nå? Ja, og så har vi den her da. Klage på vannkvaliteten etter at de har fått vann fra Steinsolt. Vannet er jo alt for klart. De vil få tilsatt litt dritt og grumst i vannet, sånn at det blir likt holdt mer holdtekjønn, da. Det er jo litt morsomt, da. Ja, det er sikkert litt morsomt for de som ikke må sitte og forholde seg til det. Men jeg må jo sitte her og fatte vedtak, ja. Og det er jo helt umulig. Nei, jeg får ta og ringe noen. Hei, Halstein. Ja, du, jeg sitter her og jobber noen saker fra Varnes, og så synes jeg dette ble veldig vanskelig, så jeg tenkte å ringe litt oppover i systemet, da. Ja, systemet for å ringe Rune og vente med vedtaket og ringe flere ganger, så tenkte jeg å ringe rett til toppen med en gang. Hva da? Du er ikke på kontoret? Du er i Varnes, ja. Med Østlandsposten. Ja, hva tror du Rune sier når han leser det, da? Det driter du, ja. Ja, du får ringe meg når du er tilbake på kontoret, da. Steike, der var det stemninger. Han var på Bjerkeli og utvekslet ideer med Varnes dannede herres selskap, og der var det høy prosent på de ideene. Her kommer jeg med dagens post fra Værnes! Er det bare å poste det? Åh!
auksjonsselskapet vårt i inspirerende og vakre omgivelser på Sogn Industrifelt. Jeg har brukt den siste uka på å suge til meg inspirasjon. Tidligere politikere fra Larvik kommune har holdt kurs i økonomiforståelse. Selvfølgelig var det gratis. Bussjåfører fra Rogaland har holdt kurs i avansert navigasjon og transporteffektivisering av skolebarn. Hva er det med dere da? Tror ikke noe på meg? Dere må ikke tro på det! De har ikke peiling! Nei, jeg har vært på min livsinspirasjonstur i regi av Bli Best. En dannelsesreise i Manchester. Jeg har vært på kurs i HR-ledelse. Ja, men hva er HR-ledelse? Husker jeg ikke det? Husker jeg første gang, da? Jeg blir så gira! Tenk på hvilke muligheter vi har foran oss. Vi er bygd med solid gründermentalitet. Med et pulserende næringsliv. Tenk på det internasjonale miljøet på Berlangen i sør. Der ingen snakker samme språk. I kroken er en hotelldrift i Levin, så lenge røyken går etter veien. For at vi skal skape Norges største produksjonsselskap for TV her på Sogn Industrifelt. Når God Morgen Norge må finne en unnskyldning for å filme her, da har vi et stort fortrinn når vi bor midt i gryta. Vi skal være innovative. Vi skal finne på det nye skal vi stupe. Så dere skal vi stupe? Ja. Ja, og jeg gledet meg skikkelig når jeg så at han fra Plumbo skulle være med. Men jeg ble så jævla skuffet når jeg oppdaget å ta vann i bassenget. Ikke sant? Dette er positivt! Vi kan gjøre det bedre! Har du noen forslag? Ja, jeg skal sjekke muligheten for å demme opp så vi får tømt lågen her nede i brua. Ja! Da blir det artig snuping! Jeg blir så gira! Skal vi skyte? Ja, kom igjen! Skyt! Skyt ut! Skyt ut til det! Nei, jeg snakker med et program som heter Skal vi skyte? Nei, men det er jo prøvd ut allerede. Piloten til det ble skytinner i Kongo, og begge deltakerne her stemte ut etter første program. Ja, ja! Men det er bra initiativ. Ok, har vi noen flere forslag? Kom igjen! Kom igjen! Vi lar fem kjendiser møtes til godt drikke gjennom en hel uke! Ja, men det ligner jo veldig på Fire Stjerners Middag, da. Jeg må nesten få stille favorittspørsmålet mitt. Forskjellen er... Her er det fem, og ikke fire. Og det er ikke middagen som står i sentrum. Med mye godt drikke i glasset! Ja! Med mye kjendiser og mye alkohol kommer vi til å få store overskrifter! Jeg blir så gira! Ok, hva skal programmet hete da? Skal vi supe? Skal vi supe? Fantastisk! Ja! Ok, flere ideer, kom igjen! Jeg har en idé om en lokal versjon av Mesternes Mester. Hvor Norges beste skytter møter Norges beste stripper. Det skal konkurreres i påladans og raskeste ladning. Det vil jo være ganske innlysende, da. Rundt har jo fått andre ladning. Her fra bygda. Stafettlaget fra 79? Ja, den passer jo bare med eldrebøgen med. Eldrebøgen! Der skal du gå! Jeg har stort tro på å relansere og videreutvikle eldrebøgen. Har dere fått sett det på det? Jeg tror jeg har et forslag som du kommer til å tenne skikkelig på. Vi lager en saftig reality-serie, blanding av Eldrebølgen og Paradise Hotel. Og jeg har finnet på det perfekte navnet til serien.
Kom igjen, gi det da! Kom igjen! Få høre da! Skal Viagra? Ja! Ja, det vinner! Thank you.
si jeg ikke liker det vi har begynt oss ut på nå, altså. Å ja? Det er bare utlendinger som jobber her. De kan jo ikke norsk. Nei. Dessuten så virker det nesten som at de forventer seg at vi skal skjønne dem. Men når de forventer seg at... De har forventninger! Ja, det er fett! De forventer seg at vi skal... At de... Det er mulig, dette har funket hele tiden. Skjønner du noe igjen? Ja, de forventer seg at vi skal skjønne dem. Men når vi snakker, så skjønner vi ikke noe. Nei, det er fælt, altså. Jeg har også hørt at de er fæle til å misforstå hva du bestiller her. Å ja? Skrekkhistorier. Øker ikke å snakke om det. Du ser jo på gangen at hun er litt norsk. Beina går jo som trommestikker. Tenk hvis den følte at jeg kunne hatt det samme tempo i skisporet. Det kommer aldri til å skje. Vi er norske, og vant til å gå fort når det gjelder. På et restaurantbjørn sånn som her, vet du. Nei, det er ikke noe viktig det, vet du. Åh, nå kommer han. Ja, nå får vi prøve å tolke hva du sier for meg. Ja. Hei, hei, hvor er leget? Ser du, vi hadde rett. Ja, vi har mange retter på menyen. Ja. Vil de se? Ja, det kan vi jo. Så der. Hyggelig lyst på lasagne i grunn, jeg. Nei, det kan ikke jeg ete. Jeg får så halsblandet hestekjøtt. Glemte at det var farlig, jeg. Kreps, da vel. Det er ikke skummelt. Nei, den er skjef. Ja. Jeg bestiller det samme, jeg. Ja. Ja. Hei! Åh! Er du klar? Ja, jeg tar en kreps og en øl. Krefter og bæsj. Jeg tar... Hva var det hun bestilte noe om? Krefter og bæsj. Kreft og bæsj? Da tar jeg ikke noe! Inget av det da? Nei. Kan du ta drikke da, kanskje? Ta en faris da. Så ikke noe sånn ramløsa drit. Jeg lurer noe fryktelig på hva jeg får for noe nå. Hvis det er noe i nærheten av det hun sa nå, så blir vi i beste fall daudsjuk. Så der! Smak litt måltid. Det er jo kreps. Øl smakte jækla godt, altså. Hvordan smakte farisen da? Det smaker faris, det. Er ni klar med maten? Nei, ferdig, ja. Vil ni ha noen dessert? Ja, hva er dagens dessert? Det er glass. Glass? Ja. Med hva da? Med sjokoladesås. Et heit glass? Ja. Om ni kan slutte å pule med pennen og konsentrere deg om din bestilling, hadde jeg vært jätteglad. Pule med penn? Det var jo ikke det jeg gjorde! Jeg hadde den her, jeg, utenfor buksa! Og så slapper vi litt randet av her. Ja, var det du sa det var for noe det glasset igjen? Vi frågar om desserten. Ja, tror liksom det er det jeg prøver på, ja. Det er glass med sjokoladesås. Et helt glass. Ja, tror vi må tenke på sånn litt det, altså. Det må være en rar dialekt på hodet her. Skavla en anstakker, ikke sånn selv en anstakker selv. Nei. Men skal ikke ta litt å spise da, før vi tar desserten? Det jeg fikk var jo så godt. Ok da. Hva var det du bestilte igjen? Kreft og bæsj. Kreft og bæsj. Yes, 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 yes. Ja. Ja, jeg tar en kreft og bæsj. Hva? Kreft og bæsj? Sjuke mennesker? Søppel er jeg bare, og det... Oi, helvete.
Er det mus her? Vi skal, skal se. Så noen flyr. Nei! Nei! Den... Den tror jeg kommer for å bli! Det lukter som han har gjort, Ibro! Markerer jeg vin her? Faen, hvor er jeg nå? Jo, jeg må kalle inn alle mannskapene. Der! Ja! Ja! Ja, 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 ja! Nå skal vi se! Nå skal vi se! Der tenker vi fucken, ja! Vi skal ikke ha noe streifmus her i bygda, nei! Kom igjen da! Ja, kom igjen da, Mira! Ja, kom igjen da! Ja. Nesa i bakken nå etter det, jeg vil ikke sitte. Ja, ja, kom igjen! Så fin viske! Ja, ja, så fin! Oi, ja! Ja da! Ja, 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 ja! Så fin på den verste, ja! Ja, så fin! Ja, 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 Karel! Hvordan skal vi organisere jakten da, natur? Sjekke vindretningen. Ja, det ser ut som det er søndagvær, så da tenkte jeg går ut her fra Østdalsbakken. Og så kan jeg, du Atle, kan postere på Bjørkjøttdaten, tenker jeg. Du, Hans Christian, kan gå opp i Grasåsen. Ja, skitt hjert! Ja, og kutt. Det er kjempebra start, gutter! Kjempebra! Ja, ja, men da tenker jeg vi kan gå til den scenen der du slipper hunden, Henning. Ja, ja. Og så prøver vi å fange litt av den råskapen og spenningen ved jakta. Ja, ja. Ja? Klare til opptak? Ja. Ja. Og action! Ja, da slår jeg på GPS-en her, og så tar jeg vannet, for jeg setter deg ku med tvillingkalver på Langemyr, og det skal vi gjennom tak i. Ja, kom igjen, Mira! Kom igjen! Nei, men ta av da! For fremst er det nyttig ikke kutt! Kutt, kutt, kutt! Åh! Åh, nå skal vi ta boss! Nei, vi prøver en gang til. Klart opptak! Ja. Action! Ja, da slår jeg på GPS-en her, og så slipper jeg bikkja, så skal hun finne elgen. Ja, kom igjen, Mira! Ja, kom igjen! Nei, men steil! Ta av helse, ikke stritt! Kutt! Ja, vi prøver en gang til da. Ja. Klart opptak! Nå altså! Action! Ja, da skruer jeg på GPS-en her, og så slipper jeg bikkja så skulle hun finne elgen. Ja, se der ja! Nei! Nei! Bare for å redigere filmen, Henning, så det synes at du kommer tilbake hele tiden. Åh! Faen, altså! Fordømte drittmisje går og låst deg inn i bilen! Nei, men da kan vi gå til målscenen, da. Da går vi til målscenen. Ja, ok. Action! Da skal jeg gå bort til karrene her og se om ikke de har gjort klar noe kaffe og lunsj til oss. Skal jeg se? Det var en sånn kornakke da, Henning. Åh, steg, ja, nå, ja, riktig. Ja, ja, det er god kaffe. Flik. Ja, det er jo godt for oss mannfaren til å komme oss ut litt, dette. Ja. Kutt, kutt! Ja, men det er kjempebra, gutter! Men Henning, da tenkte jeg på om du kunne ta den punchline som du har øvd litt på hjemme. Åh, oh, ja, det kan jeg. Ja? Klart til opptak? Ja, det er det, ja. Klart til opptak? Ja, action! Du kan få meg ut av laderen, men ikke la dørlingen ut av meg! For bygda i min
Ja, det gikk jo så bra sist gang ute på det lydighetskurset. Ja, hun er litt vilt, Rodi. Ja, det er nok alderen, vet du. Ja, den bjeffer mye, når den føler seg trua, vet du. Spesielt tispene. Har du prøvd flerdagsbanen? Nei, jeg går på de kursene jeg kanskje skal få la være, da, vet du. Lykke til, ja. Ta det selv jeg har kjøpt meg. Nei, ta. GPS? Nei, yes. Jo, da vet jeg den hver tid, Oeren. Det er kjekt, altså. Det høres genialt ut. Ja, det er dønn genialt. Ja, ja, Kåre har vel fått oss vikarer, da, som skal lære oss å stille ut og greier. Ja, Kåre er jo sykemeldt, da, så... Stemmer det. Heldigvis fikk jeg fikse her. Vi får gå og hente tispene. Vi får gjøre det, ja. Kom igjen. Kom da! Ja, så fin! Ja, kom da! Kom an! Ja, kom! Ja, så fin! Hvor lang tid tar det her? Jeg har ikke tid til det her. Jeg har mye å gjøre hjemme også. Ja, vi er ferdig til fire. Ja. Kom her da! Kom her! Holder han noe bortått? Hva er så jævlig griten du flyr? Det er klasse, ja. Skal du stille ut på deg? Er det 3/4 kull du har hatt, eller? Ha. Joho! Oi! Hei! Jeg heter Marielle. Det er jeg som er vikar i dag. Der, gud, jeg ble kvitten, gutt!
jeg vekk på lokalet nå. Fint skal det være. Jo. Biblioteket, dere. Hæ? Hva skal jeg gjøre med det biblioteket? Har dere lånt så mye bøkker nå at du har fått alt for mye å gjøre? Har du hørt om bokhandel i dag og sånt, eller? Nei, så skal de stenge da i 14 år, for så åpne igjen med å redusere åpningstid. Jeg synes det er noe som skurrer dere, men jeg vet ikke. Og så skal de få inn noen fra NAV, da. Det har jeg sett i avisa hvem er, altså. Det er Annelise og Inge Lene, det. Og så pleier du å sitte her i det, vet du, som driver og møter folk her litt. Jeg kan ikke ha ta i et tak, da. Tenker jeg det ordner seg, ja. Lån dere flamme, folkens. Ragnar Sten. Ja. Nei, jeg lurer da på hvordan det går med det her byggingen av det her verste, da. For jeg synes det begynner å ta ørlitterne tid nå. Det kan vel ikke være fordi du mangler deler i hvert fall, for den hengeren har stått der siden i fjor sommer. Kanskje det er neste minutt for minutt sending på NRK skal handle om? Bygging av Stens verste. Ja da. Da har de sending til langt ut i 2014 i hvert fall. Og etterpå så kommer oppfølgeren. Det er som ingen skulle tro at noen kunne skru. Det har skjedd noe. Hvor er? Gjør døren høy, gjør porten vid. Vi har fått drive-in bedhus, vi. Saker! Skulle vi ta oss en ørlig knapp nå, eller? Ja! Det var alt jeg hadde i Hurtaler! Preget! Står vi her så stolte